Hallo! Skoltenk er vi her! Og i dag skal jeg spille en ny runde med Skywars, bare med normal mod denne gangen. Det var vel insane mod jeg hadde sist, var det ikke da? Jo, jeg tror det var insane mod, så denne gangen tar vi normal mod på både solo og team. Neste gang vet jeg det er mega mod. Så nå skal jeg nettopp og vise dere skiltene, så dere kan se hva dere kan velge mellom, så bare gå tilbake til Sanja, som så. Her har du da solo i normal mode, så jeg skal begynne med 200, så har du solo insane mode, så jeg hadde 200 sist, så har du mega mod, så jeg skal spille i neste runde. Så har du normal mod i team, så jeg skal spille 2T på slutten. Og så har du team insane mod, som jeg spilte på sist. Så da snakkes vi inn i gamet. Ja, da var vi tilbake i Skywars. Normal mod denne gangen. Så, hva støffer vi her da? Wow! 12 egg og leather chest, eller leather tonic. Ah, ja, Iron Helmet er jo litt bra da. Oi. Stone Sword. Ja, ja. Bedre enn ingenting. Rett og slett. Bedre enn ingenting. Bro. Åh, håper jeg kan komme inn til midten med en gang. Skal vi se. Åh, for han er lurt. Bum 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 bum. Åh, dammit. Åh nei. Han har tenkt å bygge seg bort. Åh, hva skal jeg gjøre? Tror han datt ned? Åh nei du. Klovn. Ja, da snakkes vi i andre runde. Så da var vi tilbake i andre runde. Og siste runde med solo normal mod. Så da er det normal team etterpå. Håper det har vært en bedre runde. Ja, det var litt bedre støff denne gangen her, men ikke så mye. Det er noe bedre enn da det har vært før. Lava bucket, det er ganske bra da, men ikke så bra. Da ser det bra med, yes, endelig noe bra. Herregud, ass. Sånn. Nå trenger jeg bare helmet, så har jeg full armor, men ikke den armoren jeg hadde forventet. Oi, støff. Så jeg prøver å springe. Ja, jeg tar sjansen på å springe. Nei! Ja, vi tar en ny runde med noen mål, for at det der gikk ikke helt bra. Så da var vi tilbake i en ny Skywars normal mod. Den andre gikk ikke helt som jeg forventet, på grunn av, ja. Det er dere så, dere kommer til å se det. Jeg skulle prøve å springe, men så datt jeg, og ja, det gikk ikke så bra. Så, ikke så bra som jeg hadde forventet det skulle bli. Oi, der trodde jeg datt ned. Fy fader, der trodde jeg skulle dette ned, altså. For noe drittstøff. Jeg gjør ikke nesten. Se da. Nesten ingenting. Nesten ingenting. Får noe støff, altså. Ja, ja. Jeg skal ikke ta sjansen på å hoppe. Men jeg tror jeg tar sjansen på å komme meg bort til midten der. Eller skal jeg ta... Men jeg er redd for at der... står noen skyte egg. Ja, jeg tar sjansen. Men hvis jeg dør, så er det...
Er det team etterpå, så... Ja, da er det team uansett. Shit! Det var jeg heldig der. Fy fader, det var jeg heldig. Det var han der, eller? Åja, det er det. Ja, ja, det var siste runde i normal mod. Så da var vi i team normal mod. Ja. Normal mod er dølt. Drittdårlig. Og jeg er på lag med en som heter Alvor Guy Gamer 1220. Ja vel, jeg skal ha den... Fuck you da. Ah, drittstøff. Jeg behold, det var bare hundene. Så slapp av. Ha... Ah, takk. Takk, dude. Ja. Det er level. Herregud. Level potions. Jeg prøver å bygge meg bort. Å nei. Kom igjen da! Kom igjen! Kom bort! Dumbass! Nei! Jeg har ikke latt seg meg. Ingenting. Og ingenting. Han bygger seg... Ok, jeg tror jeg prøver å bygge meg bort mot midten. Så prøver jeg ikke å bygge seg der, ok. Ok, skal vi se. Enda med fjols. Så prøver jeg å bygge meg bort. Prøv å dekke meg, du, så jeg... Shit! Hallo! Skal du ikke hjelpe meg, du, eller? Wow! Ser ikke ut som du er noe til hjelp. Nå, vent. Rett. Ja, men da snakkes vi i andre runde. Så da var vi i andre og siste runde. Ser ut som teammaten min logger ut, men ja, ja. Du har fått mer støft enn meg. Ja, ja. Drit å dra for den tufsen. Han andre var jo ikke noe hjelpsom. Virker det ikke som han her er i hvert fall ikke hjelpsom. Ja, ja, det er greit da. Ingen trenger å hjelpe meg for at jeg er så sykt dårlig. Ingen. Det er greit. Jeg kan være en som jeg. Helt alene. Jeg er egentlig bare glad for at jeg er litt alene, men når det kommer med andre, liksom, når de er på vei mot deg, men jeg lurer på om jeg skal bygger meg. Nei, jeg tror han ser på meg. Wow! Ask. Nei. Åh, ja. Ja, ja. Det var siste runde med teamet. Så, ja. Da var fire runder med Skywars. To med solo og normal mod. Og
2 med insane, nei, team normal mod. Neste gang da er mega mod. Da vet du vel i, nei, onsdag tror jeg. Onsdag, ja, for de må være litt opptatt. Så på fredag er det 2 insane solo og 2 normal solo, og så på neste lørdag der igjen er det 2 insane team og 2 normal. Så er det bare til å skrive ned i kommentarfeltet på hva dere vil se at jeg skal spille. Euro Truck, Minecraft, om jeg skal begynne med sånn her serie på survival. Så ja. Men til å avslutte med så skal jeg åpne Soulwell, som er her. Jeg har 12 souls, så jeg skal åpne. Confirm. Kan vinne, please, please, få armor kit, please. Please, få armor kit. Ikke noe cage, please. Please. Mining influence team? Jeg lurer på hva det er. Bra. Mega kits. Team kits. Found in Soulwell. Det er ingen av disse. Mega kits. Solo kits. Er det inne på den? Nope. Hvor er denne da? Team perks. Der var det. Click to purchase. Mining. Og er det 2 år da? Jeg hadde ene, jeg. Der var han. Mining found in the soul well. Er det en annen, da? Found in the soul... Nei, det var det. Ja, som sagt. Siste runde i team sword. Team normal mod. Så nest i onsdag vil jeg tippe, da kommer det mega mod. Torsdag, da kommer det være, skal jeg, tror jeg kommer til å vise deg litt om hvordan det er å spille Euro Truck. Det er dritgøy. Det er så gøy. Men ja, jeg skulle prøve å ha sånn, vise deg hvordan man brukte Money Hack med Cheat and Gin 6.4. Men videoen ble ødelagt, så jeg måtte lage det ny, for at det var et eller annet som klikket med Camtasia. Så jeg måtte lage en ny. Å, det var så bra. Så, ja. Så jeg får heller vise dere hvordan man spiller Euro Truck, eller hvordan det er å spille Euro Truck. Jeg har Norge, Sverige, Danmark og andre lande. Så ja, så da snakkes vi i neste video. Ha det!